En by som Risør kan aldri få nok snekkere. Nå kommer den snart til å miste en. Det jeg tror det som har drevet meg siden jeg var ungdom, det er en protest mot all urettferdigheten som jeg ser rundt omkring i verden. Og hvis jeg kan bidra litt grann her, så er jeg glad for det. Hele 44,5% av velgerne i Risør vil ha Knut Henning Tygesen som ordfører. Dermed blir snekkeren Norges første ordfører fra RV. Her tror jeg har noe. Der er det, fra Kina-turen i 1976, noen uker før Mao Zedong døde. Bildet fra Den himmelske fredsplass. Og der står jeg. Jeg var radikal på slutten av tenåra, og etter hvert når jeg fikk kontakt med RV, så var det noe med det. Den der troen på folk, at det er hos vanlige folk at kunnskapen sitter. Nei. Der er på en måte litt sånn forbildet mitt. Arbeideren som studerer i pausen. Kombinerer teori og praksis, både kroppsarbeider og teoretisk interessert. Han lever fortsatt etter noen kommunistiske idealer. Dessuten er Tygesen brennende opptatt av naturen og miljøet. Det er et engasjement han deler med kona og de tre barna. Men selv med en RV-ordfører blir det ingen revolusjon i Risør. Det nærmeste han kommer er kampen mot at de fineste stedene i hjembyen selges til rike hytteeiere. Risørs framtid ligger i et helårssamfunn. Og hvis vi nå på en måte selger ut arvesølvet til turistsatsing, så tror jeg vi gjør en bommert. Mandag kveld var seieren i boks, og gratulasjonene har vært mange. Hjertelig gratulerer med kjempevalg. Ja, tusen takk. Kom inn. Det er ikke lett å overta etter deg, Lars. Den siste uken har det gått i ett med telefoner og møter. I 20 år har han vært vaktbikkje i Risør-politikken. Nå blir han førerhund. Du får få kosebolen her du nå, vet du. Det er liksom VIP-stolen min. Men med et borgerlig flertall i kommunestyret spørs det likevel om Tygesen klarer å sette et rødt stempel på byen. Mitt råd vil være at han ikke bør prøve på det. Han bør være Knut Henning og være ordfører. Og så er han en del av et parti, og det trenger han ikke legge skjul på. Men jeg er nok så sikker på at det var Knut Henning som ble valgt, og ikke RV. 18. oktober blir Tygesen sjef i byen. Innen den tid er det mye som skal gjøres. Snekkervirksomheten skal avvikles, og oppdragene gis videre til et annet firma. Den ene jobben er den på Sivik, på den hytta der, som jeg skrev til han og sa enten må du vente 4 år, eller så må du finne en annen. Da er det fint med gode venner i bransjen som kan overta både snekkeroppdrag og læregutt. Kan du bruke noe av den erfaringen du har som snekker i jobben som ordfører? Ja, det tror jeg. Altså, det er det å kunne samarbeide med folk og være konkret og finne løsninger raskt og prøve å korte ned på de lange møtene og heller få til handling. Det er det som har vært vår jobb. Partifeller i Risør RV er invitert til feiring. Velkommen. Nei, så bra! Det var grunnen til at han kom for sent. Ifølge partiets regler må Tygesen gi fra seg deler av ordførerlønnen til partiet. Men det bekymrer ham ikke. Han er vant til å dele. Velkommen til bords, folkens. Altså, jeg har sagt det når jeg har blitt intervjuet her, at hvis jeg skal klippe snore, så skal jeg alltid fremheve alle de som, ikke bare de som liksom, de på toppen, men alle de som står bak. Hurra for de som har stått og slitt og lagd denne duken. De som har planta disse blomstene og frakta de. Har dere hørt at Tygesen blir sjef?